Takk, president. Jeg skulle gjerne oppholdt meg lenger i Moss og Horten, men vi går nå til toget og jernbane. Det er fremkommet at togselskapet CargoNet et heleid datterselskap av NSB skal selge 5-10 lokomotiver av typen DI8. Salget av disse lokomotivene til utlandet betyr at norske godstogselskap har gått glipp av en mulighet til å oppgradere til en mer miljøvennlig og moderne trekkraft. Kan statsråden redegjøre nærmere for salg av disse lokomotivene, og spesielt belyse de forretningsmessige vurderingene bak beslutningen om å selge til utlandet? Samferdselsminister Kleppa. CargoNet eier i dag 17 operative lokomotiv av type DI8. Disse ble levert rundt 1996 til daværende NSB Gods. Personell og materiell ble en del av CargoNet AS, da dette selskapet ble skilt ut fra NSB i 2002. CargoNet har siden etableringen hatt en månedlig økning i kombinerte transporter. Størrelsen på de aktuelle lokomotivene gjør de lite egnet til denne typen transport. De ble i sin tid kjøpt for vognlast og som skiftelokomotiv på terminaler. For trekking av tog med containere og semitrailere på lengre strekninger må disse lokomotivene i de fleste høve bli kjørt 2 og 2 i sammen. Dette er ikke driftsmessig, miljømessig eller økonomisk tilfredsstillende. Lokomotiver ble derfor erstattet av nye og større lokomotiv som er bedre egnet, blant annet på Nordlandsbanen. DI8-lokomotiver har vært lagt ut for salg på markedet av CargoNet siden 2003-2004, og det har også tidligere vært drøftinger med aktuelle kjøpere uten resultat. CargoNet har ikke lagt avgrensninger på hvor disse lokomotiver kan selges. Det er således ikke slik at norske togselskap er utelukket fra å by på lokomotiver. Jeg mener at vedtak om hvem som skal få kjøpe lokomotiver, er noe som CargoNet må fatte på kommersielt grunnlag. Representanten Schou til oppfølging. Takk for svaret, statsråd. Jeg har lyst til å følge opp med å si at de norske aktørene, det sies fra statsråden at de norske aktørene har vært vel kjent fra 2003-2004, eller eventuelt litt tidligere også, at disse skulle avhendes. Og mitt spørsmål går ikke på behovet for å kjøpe nye, men på hvilken måte de andre aktørene som har tog, lokomotiv som er over 50 år gamle, som forurenser, og disse lokomotivene det her er snakk om, de er 13-14 år gamle og har en levetid på borti 30-40 år. Så spørsmålet er mer hvordan har norske aktører etter 2003, for det er snart 8-9 år siden, blitt aktivt tilbudt som en del av den konkurransen og muligheten til å by på lokomotiver som er tross alt såpass moderne i forhold til de forurensende som nå går på sporet. Statsråd Kleppa. Slik jeg kjenner denne saken, så har CargoNet både gjennom egne aktører og på ulikt vis gjort kjent dette salget. Og de har altså ikke lagt avgrensinger hvorvidt her skulle være norske eller utenlandske kjøpere, men det er altså ikke det som har vært dilemmaet fra deres side. Det er det faktum at her har vært få interessenter. CargoNet må jo selge disse lokomotiver til høgstbyene, og hvis det nå er slik at her er kjøpere som tilbyr en forsvarlig sum, så blir de solgt. Representanten Schou til oppfølging. Nå er det slik at dette er et datterselskap av NSB, hvor statsråden er generalforsamling, og når statsråden sier at dette har blitt kjent på ulikt vis for aktørene, så handler vel det også om å synliggjøre hva man faktisk kan selge lokomotivene for, og at man aktivt annonserer.
transportsektoren er viktig for å oppnå klimaforliket her hjemme. Vi vet at de lokomotivene som private aktører i dag bruker på sporet, forurenser. De er gamle, de er i det i Østfold vil sagt gørgamle, borti 50 år. Disse er 13-14 år, og det er klart prisen er aktuelt. Og på ulikt vis gjort kjent, så handler vel det også om å synliggjøre via annonsering hvor mye man krever i pris for denne type lokomotiver. For jeg vil tro at statsråden også er opptatt av at man ikke skal forurense mer enn nødvendig. Og hvis det er slik at statsråden nå sier at det ikke er for sent for norske aktører å komme på banen, så er det vel også noe med å synliggjøre til hvilken pris disse lokomotivene skal selges. Hvor mye blir det solgt for til England i Wales, disse lokomotivene? Statsråd Kleppa. Representanten Schou og meg er enige både om at transportsektoren er viktig i seg selv, og at det er viktig å få klimautslippene ned i transportsektoren. Så er det altså slik at CargoNet er et eget selskap, ja, underlagt NSB, som også er et statlig AS. Og jeg skjønner ikke helt hvor representanten vil hen, om hun vil at vi skal pålegge CargoNet å selge til en lavere pris enn markedspris. Det er i så fall i strid med prinsippet om at staten som eier ikke blander seg inn i forretningsmessige disposisjoner i selskap som staten eier og driver som dotterselskap. Og det er litt overraskende for akkurat dette spørsmålet fra en Høyre-representant. Spørsmålet er besvart. Jeg kan ikke se at spørsmålet var besvart. Takk.